Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Jeg vet ikke om dere har fått det med dere, men han regissøren, John Singleton, har gått bort. Han kjent for å ha regissert blant annet Too Fast, Too Furious, Shaft, Boys in the Hood. Og så har han regissert andre, men han spesielt kjent for å ha regissert de. Men det også sånn med han da, at han lever videre I det han har skapt. Så ja, det er trist, men... Det eneste vi kan gjøre videre å fortsette å se filmene som han har regissert. Jeg har Too Fast, Too Furious, og jeg har Shaft, og jeg har Boys in the Hood. Boys in the Hood, det er de... Jeg har, ja, som han har regissert, ja. Bare må tenke på ham, ja, ja. Så han veldig flink regissør. Det er jo trist at han har gått bort, men det som har skjedd, det har skjedd. Ting hva de så. Men han gjør videre I det han har skapt. Det litt vanskelig å si hvis jeg skulle valgt en av de som jeg har da, som han har regissert. Jeg synes jo alle bra, på hver sin måte. Det vanskelig å si om jeg har en favoritt av de. Det veldig vanskelig å si altså. Jeg synes alle bra på sin egen måte. Jeg synes det altså. Rest in peace, John Singleton. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.